Jo, det ser greit ut. Det er veldig spent. Jeg har aldri prøvd det før, så. Nei, jeg liker å se med varmt på det. Så blir det ikke, så blir det ikke. Ja, jeg har vurdert å føtte meg denne veien før. Det blir kanskje vært for sikkert. Nei da. Det er for pysinger. Det er jo flott på den her, da. Ja, det er jo langt. Ja. Det er jo langt. Har du leket med sånne kamera før? Bruker du å leke med sånne kamera? Bruker du å blinke rødt når du filmer? Eller bruker du å være rød prekk? Jeg vet ikke, det skal blinke, da. Der er han blinker ikke. Nei, men det, jeg vet ikke, så du har jo... Jeg har ikke prøvd det der. Nei. Ja. Se. Takk. Jeg skal bare sette på.